Ja, nei, vi hadde en plan om at vi skulle legge oss litt bakpå litt i starten og kontre på Rosenborg. Synes vi gjør en følger den planen ganske godt. Vi er ganske tett og kompakt bak her og får noen kontringsmuligheter. Dessverre blir vi litt for upresist i siste en tredjedel, som gjør at vi skaper lite sjanser. Alt i alt i dag synes jeg gjør en kjempeinnsats. Står på for andre og gjør mye bra.